Så i forrige video så viste jeg at vi kan sette y-verdiene til aliensene til for alien 1 90, for alien 2 65 og for alien 3 til 105. Så det må du gjøre før du lager den formelen som vi skal begynne å lage nå for hvor de skal stå i x-retning, altså vannrett. Y-en bestemmer hvor de står loddrett. Så de står nå rett under hverandre, de her tre. Men når vi lager aliensa her nå, så vil alle stå på x lik 100, så vi får da 11 oppå hverandre. Så i stedet så skal vi fordele dem utover vannrett. Da trenger vi en formel. Gå på math og ta og velg den der gange-greia. Putt den inn der. Da skal vi ta tallet 22. Gange i. For i øker hele veien, sant? Så første gangen så blir det her da 22 gange 1. Da blir x lik 22. Og andre gangen så blir det 2 ganger 22 som er 44. Så i stedet for 1 der, så skal vi få inn i-en. Og den finner vi under variablet her. I. Dra den inn og putt den i stedet for det. Men jeg har funnet ut at bare den formelen, den er litt for enkel. Vi må få dem forskjøve litt grann mot venstre. Og da trenger du en matteblokk med minus i. Dra den ut. Og så tar du hele den her og drar inn i første delen av den der, og så skriver du skal ta minus 8 der. Ok. Drar du denne blokka tilbake og putter den inn for x der. Dupliser den. Fordi de her skal jo stå rett under hverandre, sant? Så det blir jo samme x-verdi for alle de tre aliensene. Dupliser den her. Og putter den inn for alien. Så resultatet av det skal være nå at vi får 33 aliensa, nye aliensa som blir laget. De legges til alienlista, og de stilles opp på skjermen, sånn som du ser her. Et øyeblikk. Det kom ikke opp riktig enda, vi skal prøve. Ja, grunnen til at det ikke kom opp er jo at vi ikke har lagt inn kalle til denne Make More Aliens inn i Canvas in Loads, som vi gjør her. Så vi må putte fra Functions den her Make More Aliens inn, la oss si, der. Hvis vi venter litt nå, så vil det nok oppdateres, så da vil alle aliensene bli tegnet på skjermen. Og der kommer de opp. De står ganske fint på skjermen. På løpet beveger de seg ikke, men det skal vi se på i neste video. Okay.